multecheesecake. Av Fjellets Gull lages denne herlige kaken som du forbereder dagen før den skal serveres. Du trenger smør, kornmokjeks, kanel, philadelphiaost, sukker, vaniljesukker, hvetemel, egg, gelatinplater, multer og vann. Begynn med å mikse sammen smeltet smør, knuste kjeks og kanel. Trykk blandingen utover bunnen i en form og sett kaldt. Pisk sammen philadelphiaosten med sukker og vaniljesukker i en bolle. Pisk inn mel og egg. Hell røren over i formen med kjeksbunnen. Stek kaken nederst i ovnen til den er ferdig. Avkjøl kaken. Legg gelatinplatene i kaldt vann. Ha multer, sukker og vann i en kjele og kok opp. Passer multene gjennom en sil. Smelt gelatinplatene i den varme multesausen, og hell sausen over kaken. Sett kaken kaldt til servering. Server kaken med rårørte multer og en god bærsaus. Oppskriften finner du her på coop.no eller i magasinet Coop Medlem. Lykke til!